Har du praktisk sans og lyst til å jobbe med teknologisk utstyr i hverdagen din? Da kan TIP på Bryne videregående være valget for deg. VG1 på TIP. Da lærer du det mest generelle du skal lære på VG2. I VG2 så kan du utdype deg i CNC, produksjonsteknikk og sveis. Etter to år på TIP så kan du enten velge å gå ut i lære eller fortsette på påbygg. Du lurer kanskje på hvorfor du skal lage TIP akkurat på Bryne. Jo, det skal jeg fortelle deg. Vi har en fin og ny skole med mange nye maskiner som også blir brukt i arbeidsdagen. Vi har mange gode lærere som jobber i bransjen lenge, så er det lettere overgang til læretiden. Vi har et bra samhold i klassen og et bra klassemiljø. Så har du lyst på en rask vei i arbeidslivet og jobber noe med innen teknisk industriell produksjon, søk TIP på Bryne VGS.